Fy faen! Dette her er bare helt magisk. Solen steker her, og alle klikker etter DJ Dan. Øl, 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 på afterski. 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 Hei, sjekk nå! Skal dra en Indy 360 Ollie Kickspin Mac Pro gymsevist med bannabredde til Kjetil. Skal du være med, folkens? Snowblast-kongen skal ta en 50-50 eggflip lipslide med Penguin Walk og Molly Grab. Wow! Okay, folkens, håper alle har hatt en bra dag i bakken.